Velkommen til Matsvinntips. I dag er tipset hvordan planlegge innkjøp. Det er viktig, Solvor. Du jobber jo med miljø og klima i kommunen. Ja, det stemmer. Og er det noe som er viktig, eller som kan gå feil? Det er hvis folk ikke planlegger hvordan de skal handle. Absolutt. Og det kanskje verste tips er å være knallsulten når du går i butikken og ikke har planlagt noen ting. Da blir det alt for mye i handlekurven. Absolutt. Så det med å lage en god plan, det tenker jeg er viktig. Og hvordan gjør man det? Hvis du liksom går i kjøleskapet i det du er på vei ut, og så prøver du å lage en ukesplan, så blir den kanskje litt dårlig. Så mitt tips er vel egentlig, ikke sant, finn en tidspunkt der du sitter og koser deg med en kopp kaffe, ikke sant, søndag ettermiddag, ser på en god startkamp, eller noe annet. Og så tenker du, ok, hva skal vi ha neste uke? Og da er det litt sånn lurt å tenke, ja, et par dager med fisk. Hvis ikke man planlegger det, så blir det ofte at ikke man gjør det. Hvilke dager skal man ha fisk på? Hvilke dager skal man ha kylling? Hvilke dager skal man kanskje ha rester, fordi at man har veldig mye aktiviteter de forskjellige dagene? Så jeg skal ta og lage en rett som jeg har planlagt. Og det har jeg ikke alltid, når jeg i mitt fryseskap, så pleier jeg alltid ha en liten sånn en liggende med laks. Så det er liksom en del av min planlegging når jeg handler inn varer, og alltid ha liggende enten laks eller ørret, sånn som dette. Da synes jeg den uten skinn er greiest å jobbe med. Dette er jo veldig billig, og så er det et kjempegodt produkt. Det er frøsen inn akkurat når det er superfast og godt. Du vet at det er bra. Og trenger du bare én, ikke sant, så kan du bare klippe av inn. Eller trenger du alle, så gjør du det. Hvordan planlegger du innkjøp av mat? Ja, der vet jeg bare forbedringsmuligheter. Ja, det blir fort litt fullbart handling når man egentlig er sulten. Så ja, og damer som er sultne, det er farezone. Det er ikke bra. Ikke lurt. Det vil vi unngå for alt i verden. Sultne damer, ja. Det er danger zone. Da har vi rett og slett laksen. Og så har jeg bare i min krydderskuff, ikke sant, så har jeg en god tandoori-mix. Og det, da er det godt med rikeslim krydder, så det er nesten så jeg bare panerer fisken med det, så det ligger godt med krydder på begge sider. Sånn. Det lukter jo godt allerede, hæ? Det som havner på siden der, da tar jeg bare liksom å vende fisken godt i dette, så det blir masse gode krydder. Da blir jeg sulten allerede. Ja, det lukter kjempegodt. Hva pleier du å steke fisk i? Jeg er ikke så kreativ som dette, det blir vanlig stekt fisk. Bruker du olje, eller bruker du smør? Eller? Det blir mest smør hos oss. Så bra! Det er det som er det beste, nemlig. Godt smør synes jeg er best. Det er ikke alle som mener det er like sunt, men det gir en god smak. Ja. Så jeg tar en god klump med smør oppi panna. Og så har vi klar den, og så skal vi ha litt, lage en god saus til dette. Da tenker jeg, for eksempel gulrøtter, det kan være veldig godt med litt sånn krydder og mat. Har du en agurk for eksempel også da, ikke sant, som du kanskje ikke tror du får brukt opp alt da. Ta litt av enden på den. Skallet er jo i utgangspunktet ganske godt, men når det er gurk, så blir det så utrolig mye mer delikat smak på når du tar vekk akkurat skallet. Hvis du smaker bare på skallet i seg selv, så smaker ikke det så godt, faktisk. Nei. Men det er ikke noe farlig å spise agurkskall. Men det blir liksom litt lekkere, og du ser det allerede når du får vekk skallet. Da får du mer lyst på maten. Sånn. Men tenker du å steike agurken, eller? Nei, agurk er også en god ting å bare ha i en grønnsaksrett. Og så tenker jeg igjen, sånn generelt når jeg lager mat da, du lager god mat, og nøkkelen til liksom, når du planlegger innkjøp, så må du alltid ha litt gode ting, sånn som jeg har liggende her. Men du må alltid liksom se, hva er det som må brukes opp først? Hvis du tenker sånn, så har du alltid veldig fine ting. Og innimellom der, så er det plutselig noe som blir liggende, ikke sant? Og da er det viktig å få den med. Det meste vil passe inn i en sånn type rett som dette.
fall noen viktige tips når man står ute og handler, er vel å ha oversikt i kjøleskapet før man handler. Det er litt av poenget. Det hender vel av og til sånn spesielt, hvis det flere som handler, så tenker man på at man må ha rømme til fredagsdagen, og så er det plutselig så har man fem bokser med rømme der. For å ha den tacosausen som alltid er en liten der. Ja da, heldigvis er det lang holdbarhet på de tingene. Men oversikt i kjøleskapet, det er lurt. Når du planlegger, så er det egentlig, begynn med oversikt. Hva har jeg? Hva har jeg på frys? Hva har jeg i kjøleskapet? Hva har jeg grønnsaker? Hva mangler? Og noter opp. Det var en smak at du fikk opp nå. Strimler den veien først, og så, så krysser den med. Så får du det ferdig. Små biter. Sånn. Det er min favorittlyd. Lyden av smør som steiker. Den har faktisk loopet opp i en CD på 45 minutter. Så hvis jeg skal få skikkelig god sjelero, så er det bare å spille den. Så legger jeg fisken der med den fine siden ned, egentlig. Den har en litt sånn, det er ikke så lett å se når det har så mye krydder, men jeg legger med den fine siden ned. Og når man steiker sånn laks som dette, så er det, folk i dag har blitt veldig glad i sushi og sashimi og sånne ting, og da spiser de jo rå fisk. Men når man skal steike fisken, så er vel folk opptatt av å få det gjennomstekt. Og da blir det jo veldig tørt. Så skal du få god smak på dette, så ikke steik det for mye. Da tar jeg det liksom heller et minutt for lite, med litt spittelitt rå kjerne, og da får du en veldig god smak på det. Hvor lenge bruker du å sterke fisken? Ja, den her. Ett minutt på hver side. Ja, det holder. Det, i utgangspunktet så holder det ganske bra. For det, spesielt i denne retten her, for vi skal lage sausen i pannen etterpå. Så når vi tar fisken ut av pannen, så vil den stå og trekke litt på varmen. Se her. Nydelig farge også. Ser dette godt ut, eller? Åh, nå ble jeg sulten. Sånn. Vi har sjalottløk som skal i panna. Vi har litt agurk. Og i denne retten her, vi vil lage litt tomatisert, så jeg får en sånn god saus til. Og her kunne vi også servert kokt ris, man kunne ha gode poteter ved siden av. Her er det mange muligheter. For det er hakka tomater, er ikke det? Dette er bare hakka tomater på boks. Det er sånn også som jeg alltid har liggende. Planlegger innkjøperen, ikke sant? Kjøper alt inn litt sånn at jeg har det lett tilgjengelig for å lage gode sauser. Den skyller vi. Vet du hvor den skal hen? Glass og metall. Den boksen står der. Den sparer vi til det. Skyller godt først. Fisken er ferdig. Trekk litt minutt på hver side. Nå har jeg jo veldig god smak oppi der også, ikke sant? Da tar jeg bare i løken litt først. Freser den lett. Og så er det igjen, ikke sant? Den her magiske boksen jeg har med gode oljer, eddiker og så videre. Her har jeg også en liten sånne med sushi-eddik. Man får kjøpt på alle vanlige butikker også. Få bittelitt syre på den da. Så tar jeg bare en liten spiseskje med sånn eddikoppen. Koke det inn. Så får jeg en litt sånn mer fyldig og smaksrik saus. Så oppi med tomater. Bittelitt salt. Pepper. Kvalitetskontroll på sausen. Den skulle du ha smakt. Den var veldig god.
veldig god. Det er litt sånn også, det er jo du enda litt mer ekspert på meg, men hva er klimavennlig mat? Når du skal liksom planlegge innkjøp av mat, ikke sant? Ja. Så kan du faktisk gjøre veldig mye for miljøet hvis du kjøper absolutt de riktige tingene. Absolutt. Kylling i stedet for biff, for eksempel. Mm. Skal du lage en trenger bare kjøtt, så kan du faktisk bruke kyllingkjøtt. Absolutt. Og det andre tips på miljøvennlig mat. Bruke mye grønnsaker, det er et godt tips, og det er sunt også, så det er bra for helsa også, så det er vinn-vinn på alle. Grønnsaker er det mest miljøvennlige du kan bruke. Absolutt. Det er liksom nummer én. Mm. Nummer to, så er det jo kanskje å bruke fisk. Ja. Veldig miljøvennlig. Mm. Får du omega 3 også? Ja. Så har du kylling og svin, det er mye mer miljøvennlig enn lam, får og okse er jo på en måte den som er kanskje er godt med god biff, men kanskje en gang i måneden så setter man enda mer pris på det. Absolutt, godt tips. Mm. Laksen begynner å bli klar. Litt agurkene de legger bare på litt sånn på slutten, for da blir de litt sånn lune og gode. Så skaper det god farge. Smaker? Ja, bare. Viktig å smake underveis. Å lage mat. Ja, det er det beste med å lage mat, er det ikke det? Det er det absolutt det beste. Jeg bruker jo veldig mye koriander da, siden jeg alltid har det stående. Ja. For det er sommer og vinter. På sommeren så har jeg det ute i hagen, på vinteren så har det gjerne i potte inne på kjøkkenet, lett tilgjengelig. Mm. Sånn. Tandoori-laks. Deilig. Den var jo laget på, hvor lang tid brukte vi på å lage den retten da? Under 10 minutter. Ja, det tror jeg det må være. Mm. Kjemperaskt. Mm. Og lukter fantastisk. Ja, og så er det veldig sunt. Så gode planlegging av hva du skal kjøpe, det kan resultere i både klimafordeler og gode smaker. Så planlegg hva du skal kjøpe. Mm.